Boken min, Oliver, handler om rullestoler. Eller egentlig handler den om hvordan rullestolene kunne ha sett ut hvis verden hadde vært litt annerledes. Så lenge det har levd mennesker, har det levd mennesker som ikke kan gå. Men rullestoler har vi bare hatt en liten stund. Den aller første vi vet om er ca. 400 år gammel. Og det høres kanskje mye ut, men det betyr at det fantes mennesker som ikke kunne gå i veldig, veldig lang tid før noen fant opp rullestolen. Så hva gjorde de da? Det har jeg lurt på i boken min. For tenk om vi ikke hadde hatt rullestoler, men stoler på springfjær i stedet? Eller stoler som svevde under heliumballonger? Og tenk om vi ikke brukte stoler i det hele tatt, men bæreaper eller griser til å ri på? Det er ganske upraktiske ideer, selv om de er morsomme å tenke på og kan bli til fine tegninger. Men har du tenkt på at det også er mye som er upraktisk med de rullestolene vi har i dag? Eller rettere sagt, med omgivelsene rundt rullestolene? For veldig mye av verden er ikke tilgjengelig for rullestoler. Steder der det bare finnes trapper, steder der det er for trangt, steder med kanter langs veien som gjør det vanskelig å kjøre over, selv om du kanskje ikke legger merke til det hvis du går. For alle mennesker er forskjellige, og vi ser ikke alltid de samme tingene. Men når du først legger merke til det, er det lett å spørre seg, hvorfor er så mange hus, så mange bygg, så mange veier, så store deler av verden bygget på en sånn måte at man må kunne gå? At man må kunne høre, at man må kunne se. For det har alltid levd mennesker som ikke har kunnet gå, eller høre, eller se. Og likevel har vi bygget verden sånn at den ikke er til for alle. Da kan vi stoppe opp og spørre, kunne det ikke vært annerledes? Kunne vi ikke funnet opp nye ting, bygget nye hus og andre veier som virkelig var for alle? Hus og veier som tar vare på jorden vår og alle menneskene som bor her, uansett hvem de er? Det tror jeg vi kunne klart.